Velkommen igjen alle sammen til dette sjette og siste møtet i møteserien. Dette er nok det møtet som kommer til å vekke sterkest følelser hos sannsynligvis mange av dere, kanskje alle, og i alle fall alle dere som har opplevd dette med selvmord i nær familie eller blant venner og bekjente. Jeg var veldig i tvil om hvordan jeg skulle legge det frem. Det er anonymisert, men Sandefjord er en liten by. Norge er et lite land. Så noen vil kanskje greie å gjenkjenne det, men det er jo ikke det som er poenget her med denne historien. Og jeg har fått godkjent av denne pasienten det gjelder, og familien. De ønsker å bidra også, sånn som jeg ønsker, til å prøve å redusere psykisk lidelse, og kanskje spesielt dette med selvmord. Og denne sykehistorien belyser veldig godt hva mange pasienter i den situasjonen, hvordan de har det. Og derfor setter jeg veldig stor pris på at jeg har fått lov til å bruke denne pasientens sykehistorie. Den er fra i fjor høst. 10.8. så fant faren til denne mannen, 31 år gamle mannen, dette brevet på rommet hans. Og der har han skrevet mitt navn her. Jeg er i skrivende stund en 31 år gammel skandinavisk androseksuell mann. Min far er den og den, og mine brødre er sånn og sånn og sånn og sånn. Jeg er kjempetakknemlig for det jeg har fått oppleve i livet mitt, enten det er min lidenskap for dans, eller de fine erfaringene jeg har hatt med venner og kjærester i løpet av livet mitt. Men i det siste har jeg følt at jeg har nådd reisens ende når det gjelder livet mitt. Jeg kjenner at jeg ikke lenger har styrken eller motivasjon, og jeg ønsker derfor å avslutte, slik at jeg kan slutte å være en byrde for alle andre. Lev livet, selv om jeg ikke lenger kan. Takk for alt. Det er ganske sterkt. Hva ville dere tenkt i en sånn situasjon hvis det var dere som hadde funnet et sånt brev fra en eller annen i familien, eller en venn, eller arbeidskollega, eller hva det måtte være? Vi har alle relasjoner til noen. Vi kan alle havne i den situasjonen. Denne pappaen, han skrev til meg 2 dager etterpå. Det var kvelden 10. han fant dette brevet. Dette er 12. august. Skriver han til meg på min private postadresse, som han da tilfeldigvis hadde. Håper at det er ok at jeg kontakter deg, da dette er svært spesielt. Se vedlagt dokument som jeg har fått lov til å skanne av min sønn Jonas. Og det er det selvmordsbrevet som jeg viste dere i starten. Jeg og min familie har gjennomgått en sterk sorg og mye smerte de 2 siste dagene, men jeg øyner et håp om forbedring. Jonas, som da er et fiktivt navn, bor midlertidig hos meg, og han sendte meg en melding på tirsdag at han reiste av gårde. Jeg sendte han melding i retur om jeg skulle kjøre han til bussen, sånn som jeg ofte gjør når han skal av gårde. Han responderte ikke, så jeg gikk hjem. Jeg banket på døra til hans rom uten respons, og så gikk jeg inn til han. På skrivebordet ligger dette selvmordsbrevet som jeg nettopp leste. Jeg har hatt mange samtaler med Jonas gjennom tidene, og vi har svært tette bånd. Jonas er en meget intelligent mann med toppkarakter fra skolen, og hans store lidenskap har vært dans og koreografi. Han er tidligere turner og har alltid hatt gode fysiske egenskaper. Jonas er homofil, noe som selv i Norge ikke alltid er like enkelt. Han har gjennom mange år tatt den lange veien med en solid utdannelse innen dans og koreografi, og er regnet for å være meget talentfull. Men pandemien satte en rask stopper for ulike events og show, så han flyttet til meg og jobbet for meg siden september 20. Som du ser av brevet, så er han i ferd med å miste motet, men jeg fikk Jonas hjem i dag, torsdag 12.
Hele familien har strevet for å finne han, og min yngste sønn fant han gjennom søkemuligheten på Snapchat. Ukjent for meg, men der kan man se hvor noen er geografisk. Knut, som igjen et fiktivt navn, kjørte direkte til den adressen hvor han var, og Jonas har nå sett at det svært mange som vanvittig glad i ham, og at han absolutt ikke noe byrde. Jeg har i dag hatt en lengre samtale med Jonas, og han ser et behov for psykologisk hjelp. Dette han godt innforstått med selv, og Jonas leser den e-posten før jeg sender den til deg. Jonas sitt unike talent innen dans og koreografi hemmer stort at han kan lett stå på scenen for 10 000 mennesker, men har vanskeligheter med en samtale under 4 øyne. Jonas kan nå sitt mål, men han må klare å bygge opp sitt selvbilde og trenger psykologisk hjelp til dette. Kan du hjelpe meg, Ragnar? Ja, det sikkert mange av dere som glad for at dere ikke allmennpraktikere. Eller hva skal han gjøre? Hvilke alternativer har vi? Det var dette brevet altså, som jeg refererte. Men dere kan tenke dere inn i den situasjonen også, selv om ikke dere er helsepersonell. Altså, hva ville dere gjort? Jeg synes jo at denne pappaen har gjort en veldig god jobb i starten, og faktisk finne inn og redde han og sagt at det mulig å få hjelp. Så hva ville jeg som helsepersonell gjort? Jeg har også flere valg. Jeg kunne sagt at dere må dra på legevakta, eller sagt at det må kobles til dette såkalt akuttambulante teamet som har med denne har veldig mye av denne typen saker å gjøre. Og det burde jeg kanskje ha gjort. Men jeg følte litt, altså jeg har jo snakket med dere om disse tingene nå i de 5 foregående foredragene, hva jeg gjør i sånne situasjoner, så dere vet jo litt hva jeg har tenkt å gjøre. Så jeg svarte, jeg var fortsatt i ferie da, det var siste ferieuka, men dette kom inn på torsdag, så jeg svarte på fredag formiddag hjemmefra. Ja, jeg tror absolutt at jeg kan hjelpe Jonas. Jeg vil gjerne ta en prat med ham til uka for å vurdere en vurdering og eventuelt videre henvisning. Trenger fullt navn og så videre. Ringer for avtale. Håper han villig til og ønsker å snakke med meg. Fikk jeg svar litt senere samme formiddag. Tusen takk for tilbakemeldingen, og så fikk jeg den informasjonen jeg trenger. Jonas er positiv til dette, og snakker gjerne med deg og stiller opp når du har mulighet. Igjen, tusen takk. Så ordnet jeg fra hjemmekontor. Jeg visste at jeg ikke hadde det så forferdelig travelt egentlig på den første mandagen etter ferien, for jeg hadde holdt meg litt ajour via hjemmekontor, og jeg visste hvordan timboka mi så ut, så jeg fant at jeg hadde plass til ham klokka 2 på ettermiddagen. Regner med at det passer, skriver jeg. Så sendte ut avtale. Så bruker jeg, jeg har en del år brukt det som heter Burns Depression Checklist for å gradere depresjon, og så få et bilde av hva tankemønstret er. Det synes jeg veldig nyttig, men det finnes mange verktøy der ute som mulig å bruke, som allmennpraktikere og psykiater og psykologer og sykepleiere i psykiatrien og sånn bruker. Så det er ikke nødvendig at det er akkurat det skjemaet. Men det liker jeg godt fordi jeg er blitt vant til det, og det ser sånn ut. Det er 25 spørsmål. De 10 første spørsmålene, de går på dette med tanker og følelser. Og der skal de sette hake i den ruta til høyre som best beskriver i hvor stor grad hvert enkelt symptom har plaget deg i løpet av den siste uka, medregnet i dag. Og svare på alle 25 spørsmålene. Og da er det 0 er overhovedet ikke. Litt er 1. En del er 2. Mye er 3. Og ekstremt mye er 4. Så dette med tanker og følelser, det er spørsmålet 1 der, følelse av tristhet eller nedtrykthet, og så svarer det da kryss ut om det mye eller lite. Følelse av å være ulykkelig eller nedstemt, gråtetåker og gråtforhalthet, følelse av motløshet, følelse av håpløshet, dårlig selvfølelse, følelse av mindreverd eller utilstrekkelighet,
følelse av skyld eller skam, selvkritiskhet eller selvbebreidelser, problemer med å ta avgjørelser. Og så går det på aktiviteter og personlige forhold, tap av interesse for familie og venner eller kolleger, følelse av ensomhet, mindre tid sammen med familie og venner, tap av motivasjon, tap av interesse for arbeid eller andre aktiviteter, unnvikelse av arbeid eller andre aktiviteter, tap av glede eller tilfredsstillelse i livet. Så det fysiske symptomer, tretthetsfølelse, det kan jo skyldes veldig mange forskjellige ting som ikke har noen ting med depresjon å gjøre, så der kan man godt få høy score uten at det har med depresjon. Sømløshet eller for mye søvn, det er flere av disse som kan score en del på det uten at det har med depresjon å gjøre. Men det er også utpreget ved depresjon. Økt eller redusert matlyst, manglende interesse for sex, bekymring for helsa. Og de tre siste spørsmålene er veldig vesentlige. Det er selvmordstanker. Har du noen form for selvmordstanker? Ønsker du å avslutte livet? Planlegger du å skade deg selv? Han svarte dette her. Nå ser du ikke spørsmålet her, men det gikk jeg jo gjennom. Men du kan se her at gjennomgående så er det ekstremt mye på alle. Og scoren, det går an å få 100 poeng. Han hadde 90 poeng. Det er ekstremt høyt. Så den fikk jeg jo da til, han kom med det skjemaet til den første samtalen. Så det var ikke så lett å få en god samtale, for han var, det var lang latens på svaret, det var... Han virket ikke spesielt meddelsom, men jeg hadde jo en del ut fra de spørsmålene som han hadde besvart. Så jeg visste jo egentlig hvor jeg kunne begynne. Men han sa i hvert fall at han alltid hadde slitt med sosial angst og manglende følelse av tilhørighet. Så det ble mye bedre når han fant dansen og kan fremføre dans for mange mennesker, sånn som også faren skrev i sitt brev til meg. Og så var det dette skjemaet som da gir 90 poeng, og det er svært alvorlig depresjon ifølge den skalaen der. Og så hadde han jo da 11 poeng av 12 mulige på dette med selvmord. Så dette betyr jo at det var en dypt deprimert og selvmordstrua pasient. Vi hadde en ganske lang samtale, selv om jeg følte at det var jeg som pratet mest. Og da hadde vi denne gjennomgangen av verdi som menneske, det som var tema nummer én her. Det var, gikk grundig gjennom den, og spurte hvorfor anser du deg selv som verdiløs? For han sa han følte seg totalt verdiløs. Han følte seg helt hjelpesløs, og at han hadde mistet alt håp, hadde ingen tro på at det var noen ting som kunne hjelpe. Så det fokuset i den første samtalen, det er nettopp de to tingene som jeg også nevnte i det første foredraget. Det er å gi tilbake verdien som menneske, og gi tilbake håpet om at endring er mulig. Så det var også fokuset her. Jeg går ikke gjennom alt det på nytt, for det kan dere bare se i den første videoen. Men den metaforen med tusenlappen også virket veldig sterkt følelsesmessig på han, så tydelig at han reagerte på det budskapet om at han var like mye verdt som alle andre. Han hadde jo gått rundt lenge og tenkt at han var verdiløs. Og han fikk i oppgave også da, jeg utfordret han på dette med denne verdien han hadde bestemt seg for. Og sjekke ut artikkel nummer 1 i erklæring om menneskerettighetene, som jeg også tok opp i første foredrag. Så poenget her, det er å få gi en verdien tilbake, og gi en håpet tilbake. Det er fokuset mitt i en sånn første samtale med denne typen pasienter. Han fikk også i oppgave da, og denne 2x2-tabellen som dere også så i første foredrag, med om man skulle fordeler og ulemper ved å beholde en holdning eller å endre en holdning. Altså, skal han beholde holdninga si om at han er verdiløs, eller skal han endre den holdninga til å si at han er like verdifull som alle andre?
fordeler og ulemper ved de to grunnholdningene. Jeg greide å finne en ny timetenn allerede etter et par dager, onsdag 14. Og da går vi alltid gjennom, sånn som jeg legger opp, så går jeg alltid gjennom, tar et liten sammendrag av den første timen. Han hadde gjort noe av oppgavene, han hadde sjekket ut det med artikkel nummer 1 i menneskerettighetene, men hadde fått et sammenbrudd. Altså han hadde ikke helt bestemt seg egentlig for om han mente at han var like verdifull som alle andre, den satt litt dypt. Og det merker jeg også på andre pasienter som jeg jobber med, at den kan være en sånn inngrodd holdning at den er mindre verdifull eller verdiløs, at den er litt tung å snu. Da må man bare ta tida til hjelp, tenker jeg, og fortsette å male på. Føler seg fortsatt så deprimert at han ønsker antidepressiva. Og det får han. Jeg starter opp med Zoloft. Av og til så er det nødvendig å starte opp med noen medisiner for å få folk til å bli tilgjengelige mentalt. Altså, av og til så er det nesten sånn psykotisk depresjon, at den blir så dratt med inn i depresjonen at den er nødt til å prøve å løfte humøret litt for å få vedkommende tilgjengelig i samtale. Så hovedtema den andre dagen, det var perfeksjonisme. Han var jo også en perfeksjonist. Det å være danser i det miljøet han er, det er jo egentlig toppidrett. Og de aller fleste toppidrettsutøvere er jo perfeksjonister, i hvert fall på sitt felt. Og jeg gikk igjennom dette med perfeksjonisme på samme måte som jeg gjør i temamøte nummer 2 som jeg har hatt her. Og hovedargumentet er jo at hvis du greier å senke krav og ambisjoner eller krav og forventninger, så vil du få et mye, mye mer glede og rikdom inn i livet ditt. Du slipper all den frustrasjonen over alt du ikke når. Så gjør du ting like bra eller bedre faktisk enn det du ville gjort med perfeksjonismen. Så det er ingen fare med det. Det er jo hovedkonklusjonen i det foredraget. Og hvis dere ikke har prøvd, så prøv. Hvis det er noen perfeksjonister her fortsatt. Så sendte jeg flere linker på YouTube som jeg tenker kan være nyttige. Jeg skal vise dere noen av de. En av de som jeg synes er aller mest nyttig, kanskje. Altså, jeg har en knippe med favoritter her. Dere trenger ikke skrive ned her. Dere kan se dette på YouTube og ta en screenshot eller noe sånt, og så får dere ut dette når jeg har fylt ut. Men Stephen Hayes er egentlig grunnleggeren av ACT. Han har mange fine foredrag på YouTube, blant annet også TED Talks eller TEDx foredrag. Og flere andre, det ligger på podcaster og rundt omkring, det gjør flere av disse navnene som jeg skal nevne nå. Veldig fine foredrag. Michael Singer, også en av mine favoritter, spesielt det foredraget hans som Mindfulness as a Way of Life. Absolutt å anbefale. Russ Harris er en australsk lege, allmennlege, som er veldig god på dette med aksept- og forpliktelsesterapi. Skrevet bøker og laget diverse korte tegnefilmer som illustrerer veldig godt hva vi snakker om. Veldig fine ting som kan hjelpe oss til å forstå disse prinsippene. Tim Urban er det kanskje noen av dere som har hørt om. Inside the Mind of a Master Procrastinator. Den er også fantastisk morsom. Alle vi som utsetter ting og venter med å gjøre ting, anbefales absolutt også å se. I hvert fall om ikke annet som for å ha det litt gøy. Henrik Aase, norsk motivator, som holder et foredrag i Tromsø, som også er fantastisk artig å se på. For de som har angst, og spesielt for de som måtte slite med angst, edderkoppangst, så er Chris Hadfield veldig fin. Det er en kanadisk astronaut som opplever å bli
blinda i mens han på en spacewalk ute på romstasjonen. Så han snakker om hva det mest hva det mest det du har vært det du har opplevd som du har blitt mest skremt over. Så kan du tenke over i forhold til det å bli blind i rommet da. Kanskje ikke så skrekkenjagende det vi blir redde for. Denne videoen, No Arms, No Legs, No Worries, den viste altså til han Jonas her etter hvert. Tok litt sjanser med det kanskje, men på han så funket det veldig bra. Ja, det en handicappet mann som forteller om hvordan han håndterer livet sitt. Eckhart Tolle, der det veldig mye forskjellig ute. Det en tysk lege eller psykiater som har veldig mye også i forhold til ACT. Dette i hvert fall de som jeg vet om, som jeg kan absolutt anbefale å se litt videre på. NRK har noe som heter Kort fortalt, som 2-4 minutters videoer om livsmestring for ungdom. Blir brukt mye i livsmestringsfag i skolen. Også veldig bra, synes jeg. Tredje time, det var 25.8. Det da en uke etter. Cirka en uke etter nummer to. Han startet med å fortelle hva som skjedde siden sist. Han hadde vært i Oslo og rydda i leiligheten han har bodd i de siste 8 årene med eksen. Og den oppsto en alvorlig hendelse der som endte med at Jonas da foreslo at de skulle begå selvmord sammen. Men heldigvis så stoppet eksen det. Han ble sint og de ble da enige om at de heller skulle støtte hverandre og være positive og gi livet en sjanse. Han hadde hodepine alle dagene han var i Oslo, sa han, men det slapp når han kom tilbake til Sandefjord. Han tok det som et godt tegn. Vi hadde en kort gjennomgang av tidligere temaer. Verdi som menneske. Og perfeksjonisme. Og da hadde han gjort den hjemmeleksa si og fylt ut det med fordeler og ulemper ved å beholde synet på seg selv som verdiløs, eller endre det til at han var like verdifull som andre. Og han hadde faktisk på det tidspunktet da bestemt seg for det siste, og han fant ingen fordeler med det første. Og det var jo en fantastisk endring, egentlig. Da hadde vi gjennomgang og håndtering av katastroftanker og overdrevne bekymringer. Altså, katastroftanker jo litt overdrevne til seg selv å si, kanskje, men vi jo veldig mange av oss flinke til å bekymre oss. Og kanskje også litt overdrevne bekymringer, og det jo håndtering av hvordan det som vi hadde i foredrag nummer 3. Så det går jeg heller ikke inn på i detalj. Hvis man ønsker det, så det bare å se det foredraget. Vi hadde også litt samtale om dette med målstyrt og verdistyrt liv. Det har jeg også hatt på tidligere foredrag, så vi går ikke inn på det heller noe mer. Jeg fikk en ny oppgave til neste gang, noe som heter livskompasset. Det snakket jeg om på foregående foredrag, da en skal sette opp verdiene sine på forskjellige livsområder, og så gradere dem i forhold til i hvor stor grad de verdiene er viktige for en, og det livsområdet er viktig for en. Og det andre en skal gradere på det samme livsområdet i hvor stor grad en lever i tråd med det. Og der stor forskjell på hvor viktige disse verdiene på de forskjellige livsområdene og i hvor stor grad du føler at du lever i tråd med det. Sier jo litt om den mentale konflikten i livet. Så der velger jeg ut som regel det tema, det livsområdet, der stor forskjell mellom hvor viktig personen synes at disse verdiene og i hvor stor grad en føler at en lever i tråd med den. Og så her viste jeg den videoen, da, No Arms, No Legs, No Worries.
Jeg var litt I tvil om jeg skulle ta sjansen på det også, men jeg gjorde det, og han tok det egentlig veldig pent. Det satte livet hans egentlig en ganske grell kontrast I forhold til det store handicapet som denne personen har, og han som var da helt fysisk, helt frisk. En kan risikere I sånne situasjoner å bli tatt for å ikke ta pasientene seriøst. Men heldigvis så tolka han det ikke sånn. Han tolka det sånn som jeg håpet at han skulle tolke det. Fjerde time, det var først I niende. Da har det gått 3 uker cirka fra jeg ble kontaktet. Og da sier han at etter 3 samtaler at han en helt annen, som tenker helt annerledes, og at det har reddet livet hans. Det en veldig hyggelig tilbakemelding å få, selvfølgelig. Og jeg tror faktisk det riktig. Altså, når du ser det selvmordsbrevet som lå der, den første bildet jeg viste dere, det ikke langt unna et reelt selvmord. Altså, når du har skrivet ferdig selvmordsbrevet og lagt det der, og på en måte annonsert for familien at nå det slutt. Da det egentlig bare tilfeldigheter som gjør at det går bra. Så hadde vi samtaler likevel om livet som straff eller som gave. Så jeg spurte om han så på livet som straff eller gave før han begynte med behandling eller samtaleterapi hos meg. Og da sa han jo at han så på livet som en straff tidligere. Men nå hadde han greid å se på det som en gave, så det var egentlig veldig lett å overbevise om det i det temaet der. Og så gikk vi gjennom ACT-matrisen som vi hadde I forrige møte. Og da tok vi livsområdet I intime relasjoner, for det var der han følte at han hadde størst forskjell mellom verdiene sine og hvordan han faktisk levde livet sitt. Han hadde fått noen mindre danseoppdrag igjen, og da var det jo åpnet litt igjen da, på høsten I fjor, så da var det jo litt gunstigere sånn for de som driver I den bransjen der. Da var han klar til å reise tilbake til Oslo, og så snart han kan starte et nytt liv der. Jeg tilbydde en kontakt igjen dersom han trengte det. Det var jo sånn at jeg synes nesten det var vanskelig å tro at det var gått så bra. Jeg ba han fylle ut et nytt sånt skjema som han startet med. Og da fikk han 13 poeng. Gått ned fra 90 til 13 poeng. Altså en lett depresjon. Og 0 poeng på spørsmålet om suicidalitet. Fra 11, maks 12, til 0. Det sier noe om hvor potent en samtaleverktøy egentlig kan være. Da. Hvor stor effekt kan det ha på ganske kort tid. Selv også en allmennpraktiker. Så her skjemaet hans da. 13 poeng. Nå var det bare 0 og 1 egentlig. 1-2 der, en del, og det var tap av motivasjon. Nei, det var mindre tid med familie og venner bare. Og det kunne jo like gjerne være på grunn av koronasituasjonen, ikke sant? Det ikke sikkert at det har med depresjon å gjøre. Så det var jo nesten sånn at jeg ikke trodde det. Fortsatt, selv om han sier det, så jeg tok og ringte meg opp igjen. 14.9. for å høre hvordan det går. Da sier han at han har det fortsatt bra, og minst like bra som da han svarte på det skjemaet på forrige time. Og han har tatt oppdrag med dansen igjen, planregler å slutte den midlertidige jobben her I Sandefjord og flytte tilbake til Oslo. Forsikrer meg at han ikke lenger føler seg som en byrde og betegner seg som kurert, rett og slett. Så jeg ønsker han lykke til videre og sier at han kan ta kontakt igjen med meg om han skulle trenge det. Så spurte jeg om han hadde fortsatt med medisinene. Han ba jo om antidepressiva. Da
Da sa han at han hadde kuttet de ut etter korttidsbruk, og følte ikke at det alltid hjelpet, og da hadde det heller ikke blitt verre etter at han sluttet. Så det var finito. Jeg var fortsatt, forrige tirsdag så ringte jeg igjen da, for det visste at nå heller hadde jeg planlagt å ha denne sykehistorien hans, som han sa jo på det tidspunktet der i september også, at jeg måtte gjerne bruke sykehistorien hans. Jeg synes dette var så flott at jeg tenkte at den kan være veldig fin for undervisning og foredrag. Så jeg spurte den allerede da om det var greit å bruke sykehistorien hans i foredrag og undervisning, og det sa han ja til. Jeg kunne til og med bruke det uten å anonymisere, så det var helt åpent. Men jeg tok kontakt med henne igjen forrige tirsdag, og da bekreftet han fortsatt at han hadde det bra, og han hadde ingen selvmordstanker eller planer. Selvmordstanker, hva er det, sa han? Så det var tydelig at det var helt tilbakelagt stadium. Og han bekreftet igjen at jeg kunne bruke fritt sykehistorien hans til disse foredragene. Selvmordsstatistikken er jo veldig dyster. Og tallene har vært svært stabile over mange år. Og heller litt verre enn bedre. Du ser her at kurven går litt opp heller. Hvis den tar gjennomsnittet eller en strek for de siste 10 årene, så blir det jo heller litt verre enn bedre dessverre. Så mitt håp og ønske med denne møteserien er å kunne forebygge selvmord mer effektivt enn vi har greid til nå. 12 døde per 100 000 høres kanskje ikke så mye ut, men for de det rammer, så er et av livets største tragedier. Min holdning er at det finnes ikke noen situasjon som er så ille at den eneste eller beste løsningen er å begå selvmord. Det er veldig mange flere som sliter med de samme tankene, men som heldigvis aldri havner i denne statistikken. Jeg håper også å kunne hjelpe de. Hvordan kan jeg og alle dere andre bidra til dette? Mange av dere har sikkert sett filmen Pay It Forward, der læreren Eugene Simonette utfordrer sine 11 år gamle elever til å komme opp med en idé som kan være med på å forandre verden. Trevor McKinney bestemmer seg for å ta utfordringen og lager et spill som han kaller Pay It Forward. Alle han gjør en god gjerning for, får som utfordring å gjøre en god gjerning mot 2 nye mennesker, og de oppfordres i sin tur til å gjøre 2 gode gjerninger mot 2 nye mennesker, og så videre. Dersom alle som ser dette foredraget videresender dette 2 andre, gjerne flere, så vil vi før eller siden treffe på noen som virkelig trenger det, og på den måten kan vi alle være med på å redde liv. Et slags pyramidespill med livet som innsats. Du vil mest sannsynlig aldri få greie på om du har bidratt til å redde et liv, om du gjør det jeg ber deg om nå. Men du vil helt sikkert ha vært med på å gjøre akkurat det. Så en oppsummering kanskje aller mest til helsepersonell og mine kollegaer. Det er mulig å snu en dypt deprimert suicidal pasient i allmennpraksis. Det har jeg vist her, og jeg har flere andre eksempler på det i min praksis. Det å være tilgjengelig og sette opp avtaler raskt er viktig. Jeg bruker diagnoseskårskjemaer for å kartlegge alvorlighetsgraden og vurdering av tankemønstre. Får det ganske tydelig fram på en del av de spørsmålene som er i de skjemaene. Som regel er nedgradering av egenverdi og uttalt håpløshet veldig fremtredende. Pasientens oppfatning om liten eller ingen verdi og at ingenting eller ingen kan hjelpe, gir en svært høy risiko for selvmord. Jeg velger å prioritere i første time da, å gi pasienten tilbake verdi og håp, og så sette opp nye avtaler. Hovedtemaer i påfølgende timer må vurderes individuelt, men viktige temaer kan være sånn som de vi har gjennomgått her, perfeksjonisme,
håndtering av overdreven bekymring, livet som straff eller gave, målstyrt, verdistyrt og så videre. Ved manglende effekt så kan forsøke ACT-tilnærming, som også fungerer veldig godt, og kanskje ja, absolutt er et godt supplement i hvert fall. Jeg avslutter med William James, sånn som jeg pleier. Takk for meg.